Hei alle sammen, jeg heter Pål Riise. Og endelig ser det ut som at de her koronarestriksjonene slippes litt opp, for nå begynner det å bli fraktelig kjedelig. Når vi sitter på ræva, mange av oss, og venter og ikke kommer oss ut og får gjort noe. Og nå er vi kommet til midtsommerhelga, og hva er bedre enn å starte ferien? Selveste midtsommerhelga, og det har jeg tenkt å gjøre. Og så er det sånn at de har jo alle sammen anbefalt oss at vi skal ta Norges ferie i år. Og det oppfordrer dere alle sammen til å gjøre. Ta Norges ferie, gjerne lokalt, besøk noen andre plasser. Bruk pengene, bruk ferien deres i Norge, sånn at vi får i gang det landet vårt etter denne koronagreien. Jeg tenkte, hva er den billigste måten å ha en Norges ferie på? Og det må selvsagt være fottur. Så jeg har bestemt meg for at min ferie i år blir en fottur. Jeg har funnet frem turklærne igjen fra skapet, og jeg er klar til å få store opplevelser. Og for at jeg skal få mest mulig ut av fotturen min, så har jeg bestemt meg for at jeg vil oppleve mest mulig på kortest mulig tid. Jeg har bestemt meg for å krysse Norge til fots. Nå sitter kanskje du og tenker, hei, yeah right, at han skal krysse Norge til fots. Men det skal jeg faktisk. Jeg skal krysse Norge til fots, og det skal jeg klare å gjøre helt alene, og det blir min Norges ferie i år. Jeg har kart og kompass med, jeg begynner å bli klar. Og så er det faktisk sånn at her i den kommunen jeg bor, Sør-Varanger, så er Norge på sitt absolutt smaleste. Så jeg skal krysse Norge på tvers. Og jeg skal selvfølgelig dokumentere turen, sånn at du som ser på det her skjønner at jeg har ikke juksa. Jeg har nemlig krysset Norge. Nå står jeg ytterste punkt i Norge. Jeg står så nært Russland det er mulig å komme. Her starter ekspedisjonen min. Og så skal jeg gå i retning sånn at jeg kommer ut til andre enden av Norge. Ut til Bøkfjorden. Ifølge kartet mitt så er det ca. 1,6 kilometer i luftlinje. Vi er som sagt midtsommerhelga nå. Jeg har et basismøte på NAV neste mandag om litt over en uke. Og jeg har faktisk ambisjoner om å klare denne turen på den tida. Jeg har bestemt meg for å krysse Norge på tvers, riktig nok, men fortsatt. Pål Riise krysser Norge til fots. Dette blir fantastisk. Jeg har tatt ut kursen. Kart og kompass er viktig når man er på fottur i fjell og i området overalt. Kart og kompass må man alltid ha med. Og kursene her staket ut er faktisk rett imot det norske vakttårnet oppe på høyda der. Vi er altså på det punktet, ytterste punktet i Sør-Varanger kommune. Herifra til Bøkfjorden starter 1,6 kilometer i luftlinje. Hvor mange kilometer det blir før jeg er ferdig å gå, vet vi ikke. Men ekspedisjonen starter nå. Bli med, tuddelig du! Det er bare å komme seg i gang. Vi marsjører. Vi befinner oss altså i Sør-Varanger kommune. Sentralt plassert i Barentsregionen og med grense mot den store naboen i øst, Russland. Og det er altså her i Sør-Varanger, nærmere bestemt på Elvenes, at Fastlands-Norge er på sitt absolutt smaleste. Ifølge Aftenposten fikk traséen jeg planlegger å tilbakelegge offisiell status som Norges smaleste først i 2004. Og ifølge mine kart er det altså ikke mer enn 1,6 kilometer i luftlinje. Jeg har startet ferden fra den russiske grensa og ned mot Elvenes bru, hvor fastlandet slutter og Bøkfjorden overtar. Mitt første mål på ekspedisjonen er å klare å komme meg til det norske vakttårnet, som ligger omtrent 350 meter i luftlinje fra grensa. Så da er det bare å sette i gang og prøve å nyte turen underveis. Jeg har gått en 2-3 timer, og jeg føler at jeg er kommet meg ganske mye nærmere det der vakttårnet. Jeg var litt tyngre enn det jeg hadde sett før meg, fordi at jeg må jo først gå opp og sette det der jævla kameraet, og så må jeg gå ned igjen og så filme når jeg går opp. Og når jeg var oppe med kameraet, så glemte jeg jo den helvete sekken, så jeg har jo gått opp og ned denne bakken 3-4 ganger allerede. Så jeg tror faktisk at jeg tar
Dagen, jeg tar dagens første pause. Det er en av de tingene som er viktig når man er ute på tur. Det er å ikke starte for hardt og finne tempo som passer deg, at du ikke starter. For man kan bli deflorert veldig tidlig hvis man starter for hardt, i hvert fall når det er varmt. Så jeg tror det er dags for en pause nå. Hoho, hvor søte satan. Ja, det er godt å komme seg på tur igjen, altså. Jeg har vært ganske flink å prøve å komme meg ut på tur, og jeg trives litt sånn ute egentlig. Det er liksom, det er noe eget med å finne frem turklærne, og det som er noe av det spesielle med sånn turklær og sånn, tenker jeg, det er det at hver gang du finner dem frem, så kommer det minnet om den forrige gang du brukte dem og var på tur, og det er alltid så koselig. Det er akkurat som de er der, de er gjemt i sjela di, og det, sånn hadde jeg nå også, finn frem turklærne mine, så strømmer minnene på fra forrige gang jeg har vært på tur, og påska i Lebesby i 1999. Det er noe eget med å komme seg ut og føle at man er i ett med naturen og langt unna alle tegn på sivilisasjon, og du skal på en måte leve av det naturen gir og passe på at man har forberedt seg nok og har kart og kompass. Og så jeg kjenner nå, selv om det bare er dag én, jeg har denne ekspedisjonen, kjenner jeg at jeg har faktisk god trua på den. Skulle det nå gå helt galt, så har jeg, det er viktig å tenke sikkerhet, så jeg har med meg en satellittelefon også, hvis det nå skulle bli helt galt. Men ja, jeg må i hvert fall være kommet et par hundre meter nå av gårde fra russegrensa. Så det her blir bra. Det her blir nok en stor opplevelse. Det kommer til å bli en fantastisk reise, og jeg håper dere har lyst til å fortsette å følge med på denne. Og det kan til og med hende at det blir en del tips og triks å lære underveis. Så vi skal bare få i meg litt væske nå, så skal vi komme oss videre. Kom, se. Noe av det viktigste når man er ute i naturen, det er at man kan se etter tegn, tyde spor, sånn at man kan skille mellom rovdyr, dyr som er ufarlige, dyr man kan spise. Det er veldig viktig når man, at man lærer seg å se etter tegn, sånn at man kan... Her har vi sånn typisk tegn som man ser i bakken her, og det er bare fordi at jeg har et erfarent øye. Men det kommer en del løv over, så det kan være vanskelig å tyde, men det er ganske grovt spor, men det finnes jo bjørn her, sant? Og slagelg tror jeg også det er her. Sånn at det er viktig at man prøver å tyde sånne ting og lære seg det, sånn at man vet om det kan være farlig for meg som er ute i naturen eller ikke. Som sagt, det kommer en del gammelt løv over her, så jeg skal ikke være veldig bombastisk, men jeg gjetter på at det er et traktorspor. Og de er egentlig helt ufarlige for oss mennesker. Så da trenger ikke jeg å være ekstra oppmerksom, jeg fortsetter bare. Thank you.
tror jeg har... I dag har jeg nok rota litt med retningen og ikke gått helt i rak linje. Så. Og det kan være et triks til dere hvis man har vanskeligheter for å orientere seg, eller man mistenker at kompasset kanskje er gammelt. Eller så er et sånt triks ute i villmarka det å finne et tre, og så ser du utifra hva side mosen vokser på treet, så klarer du å finne ut om det er øst, vest eller... Så finn dere et tre og se på hva side mosen vokser. Det kan være en veldig god sånn retningsgreie hvis du vet hvor du skal. Og om mosen er på øst eller vest eller sør eller nordsiden av treet, det må dere nesten google, for jeg er fra Gamvik, der finnes ikke et jævla tre. Men det er et godt tips i hvert fall. Helvete skog, altså! Kanskje jeg ble litt ivrig. Det gikk såpass bra. Så. Jeg ble kanskje litt ivrig til å være dag 1. Målet var jo å gå til tårnet. Og oppdaget plutselig at jeg jo faktisk passert og gått forbi tårnet. Så jeg hadde en fantastisk lang første etappe. Mulig at jeg overdrer litt. Jeg begynner å kjenne antydning til gnagsår, og det er veldig sånn ulent terreng å gå i seg. Så jeg tror faktisk at jeg bare skal slå leir. Når man har et erfarent blikk som jeg, så ser man at dette er en antageligvis en passelig fin plass. Ganske... Ja, her er jo spor på at her har jo vært folk før og hatt leir. Når man har et blikk som jeg, så legger man merke til sånne ting. Her ser man helt tydelig at her har det vært folk før meg og hatt leir. Det er jo fantastisk. Jeg kan jo anbefale alle å ta turen til Sør-Varanger og gå det her. Tenk å kunne krysse Norge i løpet av bare en uke eller noe sånt. Det er jo fantastisk. Og som man ser, til og med diabetikere klarer denne turen, sånn at vi ser spor etter det her. Så ja, det blir nok her det blir leir. Det skal bli godt å få slått leir og få opp teltet. Så jeg har jo... Jeg har jo som sagt tatt vare på å bruke de gamle turklærne, men det med telt har jeg investert i, fordi at komfort er faktisk viktig for meg. Når man er på en sånn her fantastisk tur og en opplevelse som jeg skal minne for livet, og det er jo en reise, så tenker jeg at jeg skal i hvert fall ha komfort på sove. Så telt har jeg faktisk investert i nytt. Det har jeg kjøpt nytt. Og jeg har ikke... Det er ikke noe tull. Jeg har investert i flaske nytt telt, og det siste nyeste nå innenfor telt er jo sånne pop-up-telt som alle nå skal ha. Og det har jeg funnet et pop-up-telt. Og for dere som ikke vet hva pop-up-telt er, så er det vel et telt som popper opp av seg selv. Så jeg slår opp telt her, og det... Som sagt, nå skal det bli godt å komme seg. Pop-up-telt, en fantastisk oppfinnelse. Sånn. Da ser det ut som, skal vi se, kanskje ikke jeg bør ha det opp på de der insulins... Nei, det går fint, så. Da tenker jeg at vi slår leir her.
Vi tar en pause, eller ikke pause, vi tar, det skal bli godt med en pust i bakken. Dagens etappe som sagt, lengre enn forventet. Nå gleder jeg meg til å komme inn i teltet og få kvilt meg litt. Så da er det bare å begynne å pakke ut av sekken. Teltet alene er egentlig allerede etablert. Nå pakker vi ut av sekken. Ja, da er det bare å begynne å pakke ut av sekken. Det er viktig når man er på tur, man tenker over hva, at man ikke har med seg masse unødig og tenker over hva er det jeg får bruk for å planlegge godt. Og det enkleste rådet jeg kan gi, det er det at det du bruker mye av hjemme, vil du også savne mye på tur. Og så prøve å tenke vekt, at du ikke pakker med deg masse unødig vekst. Da er du egentlig der, at du tenker mat og at du tenker vekt. Og som sagt, det du bruker mye, må du ha mer av med på tur. Det du bruker sjelden, trenger du strengt at ikke med deg helt tatt. Så jeg skal komme meg i teltet også. Jeg tror jeg har en sovepose her. Sovepose. Finn en sovepose som tåler ned til minus 60 grader eller noe sånt, så er du berget. Viktig. Jeg må bare være ærlig og si at jeg hadde en fantastisk tur så langt. Nå gleder jeg meg til å komme meg inn i soveposen, sånn at det blir bra. Jeg vil se. Ja. Fint om du kan stoppe kameraet. Jeg tenkte jeg skulle pisse litt. Nå har jeg kommet meg inn i teltet, og det har vært en bra dag i dag. Nå har jeg fått meg noe mat og spist mat, og egentlig klar til å turn inn og sove. Det har vært en fantastisk fin dag i dag. Og eneste som sagt, jeg gikk på en liten smell, har jeg allerede pådratt meg et gnagsår. Det er jo det vanligste man gjør med gnagsår, er jo at man har med seg gnagsårplaster på tur og sånn, men jeg skal lære dere et triks at gnagsårplaster, det detter av, så det aller lureste du kan ha med er skikkelig gaffateip. Det som, hvis du ikke klarer å fikse det med gaffateip, uansett hva det er, da har du rett og slett bare ikke brukt nok gaffateip. Så nå har jeg lagt gaffateip på gnagsåret og skal prøve å få sove. Ganske sikker på at jeg er såpass sliten, jeg er ganske sikker på at jeg får sove godt og har spist godt nå og tatt meg, laget meg en skikkelig kveld. Så fantastisk mat, det er jo så godt ute i naturen, og så er jeg god og mett og skal sove, så... Så med det sier jeg rett og slett bare god natt og tar kveld og slår av. Og jeg lurer på om jeg har vært utsatt for et lite angrep av en bjørkekvist her og gått, blitt angrepen av det, men jeg kommer nok igjen av det også. Så, som sagt, håper du følger med videre på ekspedisjonen min, og nå er jeg så trøtt at nå slokker jeg og sier god natt. Så god natt alle sammen, og tuddelig du, så da er det bare slokke lyset, og så er det kveld. God natt, folk. Å, satanen, det skal bli godt å sove.